Ja, helt sammen. Det blir ikke noe stand-up som Seinfeld her heller, men vi skal gjøre så godt vi kan. Jeg kommer jo fra en intensivavdeling og har pasientene når de er kritisk alvorlig syk. Og i intensivmedisin så er vi opptatt av å berge liv. Det er det vi er oppdratt til. Men det har skjedd en masse ting i de senere årene. Vi har lært nye ting, og vi har fått mer fokus på å se hvordan går det med de pasientene som vi berger gjennom et vanskelig intensivopphold. Hvordan går det med dem senere, etter at de er utskrevet fra oss? Og hva kan vi gjøre for at deres resten av livet skal bli bedre? Si litt om bakgrunnen for interessen vår først. Det startet egentlig i 2011-2012. Da hadde vi et samarbeidsprosjekt på intensiv Levanger mellom avdelingen vår og Høgskolen i Nord-Trøndelag. Og da satte vi fokus på helsefremming og rehabilitering av intensivpasienter. Spørsmålet vårt den gangen det var gi systematisk mobilisering av respiratorpasienter kortere liggetid. Og det vet vel dere som jobber med rehabilitering at det gjør det absolutt. Bakgrunnen for oss den gangen var at vi hadde fått et år med foruroligende tall på liggedøgn på intensiv som ikke stemte helt med utviklingen ellers i intensivavdelingene. Så vi fant ut at vi må gjøre noe og se på hva er det som gjør at vi har såpass høye liggedøgn, respiratordøgn. Så vi gikk i gang og fokuserte på dette med mobilisering. Det som skjedde da, som en sånn bivirkning av det prosjektet, det var at vi oppdaget jo så mange andre ting som vi fikk kunnskap om. Og for eksempel at så mye som 80% av intensivpasientene utviklet delir. Et delirium i løpet av et intensivopphold, det var vi ikke klar over, at det var såpass vanlig. Og det har vist seg å være en av de vanligste komplikasjonene hos intensivpasienten. Og forskning har vist at pasienter som gjennomgår delirium har en økt forekomst av sykelighet og dødelighet sammenlignet med andre intensivpasienter. Til tross for dette så underdiagnostiseres det, og det overses i dagliglivet på avdelingen. Det er vanlig med både hypoaktivt delir og hyperkombinasjon av å være hyperaktivt delirisk og hypoaktivt. Og det anses som en akutt episode av hjernesvikt som har hatt lite fokus som en ren organsvikt i intensivmedisin. Det rammer oppmerksomhet, konsentrasjon, innlæringsevne, korttidshukommelse, orienteringsevne for tid, sted og situasjon. Og søvnforstyrrelser og mareritt er vanlig. Når det gjelder yngre, friske pasienter som får akutt kritisk sykdom eller traume, så er det det som ofte utløser deliret. Men hos eldre og mer sårbare pasienter så er det nok med en mindre infeksjon for å utvikle et delir. Så var det at vi som har ønsket om å jobbe kunnskapsbasert skulle se litt på om oppfølgingssamtale som redskap for intensivpasienter for å få bearbeide mulige traumer som de kan bære med seg videre. Da. Og som jeg har sagt, forskning viser at intensivpasienter ofte har fragmenterte, kaotiske og følelsesmessig sterke minner fra behandlingsforløpet. Og plager som angst og depresjoner og symptomer på posttraumatisk stress er funnet å kunne tilskrives slike erfaringer. I tillegg til at man selvfølgelig også er alvorlig syk, så får man flere typer medikamenter som hjelper med smertelindring, søvn og hvile. Vi putter i
pasientene utrolig mye dop. Og det gjør at skillet mellom drøm og virkelighet viskes ut. Og minnet fra den tiden her blir ofte helt uforståelig. En intensivavdeling kan være urolig, støyende, det aktivitet døgnet rundt, og vi bruker veldig mange tekniske hjelpemidler. I tillegg fører behandlingen til at personalet må utføre prosedyrer som uroer pasienten døgnet rundt. Sissel Lisa Storli, en forsker fra Tromsø, som har intervjuet pasienter 10 år etter et intensivopphold. Og hun fant at minnet om kroppsfølelse og emosjonelle følelser fremdeles etter 10 år var overraskende sterk. Studien konkluderte med at en periode med kritisk sykdom og opphold på intensivavdelingen kan etterlate dype spor i pasientens liv. 2 uker etter intensivoppholdet er det også høy risiko for at pasienten utvikler akutt posttraumatisk stresssyndrom, som igjen kan utvikle seg til å bli kronisk dersom det ikke blir fulgt opp. I samtalen etter intensivoppholdet så kan vi gjennomgå forløpet. Det kan bidra til at pasienten får sortert og fremkalt minner fra sykehusoppholdet. Og forskningen viser at her skal være helsefremmende. Jeg har et lite eksempel fra legetidsskriftet, som jeg leser litt fra videre. Caroline ble innlagt, operert for akutt abdomen, hvor tarmen ble lagt ut. På grunn av postoperative komplikasjoner ble hun lagt i kunstig koma. Da hun ble vekket, var hun forvirret, ute av stand til å kommunisere på grunn av respiratorbehandlingen. Det eneste hun visste var at hun var i stor fare. Ikke på grunn av kritisk sykdom, men fordi hun trodde hun ble holdt fanget, omgitt av ondskap og brutalitet. I journalen beskrives Caroline som urolig og stresset. Hun vil ut av sykehuset, hun husker ikke at hun var operert, og hun snøvler og snakker uklart. Hun var vanskelig å få kontakt med, lite samarbeidsvillig, og virket stadig mer redd. Hun kava grep etter ting i rommet som ikke var der. Hun var ukritisk, og hun var ikke orientert for tid og sted. Så forteller Caroline selv. Så våknet jeg opp i helvete, omgitt av ondskap og brutalitet. Det er det grusomste jeg noensinne har opplevd. Så mye frykt, så mye lidelse rundt meg er bare brutale ansikter og folk som blir torturert. Jeg er fryktelig redd. Jeg må la det stå. Jeg har noe snakkeark, som dere skjønner. En av 10 pasienter som har vært igjennom et intensivopphold av mer enn 48 timers varighet utvikler posttraumatisk stresssyndrom. Risikoen for å utvikle syndromet øker dersom fragmentariske minner, mareritt og hallusinasjoner gjør det vanskelig for pasienten å forstå hva som skjedde med dem, og de ettertid ikke kan fortelle en sammenhengende historie om hendelsesforløpet. Intensivdelir er en alvorlig komplikasjon til akutt somatisk sykdom. Det oppstår hos opp til 80%, og fullt utviklet delir hos intensivpasientene har vist seg å øke 6 måneders mortalitet, forlenge opphold i intensivavdelingen og gi langtids kognitiv svikt. Jeg har referanser på dette hvis noen er interessert i det etterpå. Intensivdelirium er definert som akutt endring eller fluktuasjon i mental status og oppmerksomhet, sammen med enten desorientert tankegang eller et endret bevissthetsnivå. Alt jeg leser opp, sier nå, er med på presentasjonen som dere sikkert får tilgang til etterpå. Men det er så mye tekst at det er bare dumt å ha det frem. Hyperaktivt delir kan karakteriseres som økt psykomotorisk aktivitet, mens hypoaktivt eller stille delir kjennetegnes som redusert motorisk aktivitet,
og kan lett overses dersom man ikke aktivt leter etter det liret. Vi har noen metoder for å vurdere sånne ting innen akuttmedisin. En metode som heter CAM-ICU, Confusion Assessment Method for Intensive Care Unit. Man må også i tillegg huske å vurdere smerte og sedasjon, altså søvnmedikamenter. Man bruker ofte et preparat som heter Haldol eller Haloperidol for å berolige urolige pasienter. Men så viser det seg at det er mange andre tillegg enn medikamenter som får pasienten på plass. Mobilisering, for eksempel gjennom det prosjektet jeg nevnte i starten, har vist seg å være effektivt. Realitetsorientering, hvor er du, hva har skjedd med deg, hva er historien din. Døgnrytme, og prøve å tilstrebe det. Tilstrebe god søvn, skjerm pasienter for unødig inntrykk. Reduser stress, gi pasienter som er avhengige av briller og høreapparat mulighet for å få de hjelpemidlene de bruker til vanlig, og fremelsk besøk av nære venner og pårørende, og lindre smerte og lindre angst. Det er økt fare for komplikasjoner som man kan se for seg når det pasient er urolig med så mye utstyr koblet til seg. Og utviklingen av delir kan som enkeltfaktor forårsake vedvarende kognitiv svikt opp til flere år etter intensivopphold, og kan påvirke minne og oppmerksomhet, pluss gi redusert funksjonell kapasitet. Og Karoline ga uttrykk for at det hadde hjulpet om de hadde holdt litt rundt meg, strøket meg og vært nær slik man er mot et lite barn. Og hun opplevde at det var veldig utrygt når helsepersonell snakket med hverandre over hodet på. Jeg nevnte at vi ønsker å jobbe kunnskapsbasert, og kvalitative studier viser at behandlere som forsøker å forstå pasientens situasjon, lytte og trøste, reduserer frykten, og at det er viktig å snakke til pasienten og ikke over hodet på. I Storlis intervju med pasienter fant hun at minnet knyttet til kroppsfølelse og emosjonelle følelser fremdeles var overraskende sterk. Og ikke bare det, men minnene er så reelle at de er veldig vanskelig å skille fra virkeligheten. Så derfor er brukerkunnskapen viktig for oss å få ta rede på. På Ahus i Oslo så har intensivseksjonen startet oppfølgingssamtaler av tidligere intensivpasienter. Det var i 2006. Siden har de skrevet avidentifiserte referat fra samtalene etter samtykke fra pasientene. Det har gitt mye informasjon om erfaringer fra intensivopphold og om hverdagen deres etterpå. Og målet har vært økt kunnskap om betydning av samtalene, utvikle en samtaleguide. Det er en fagutviklingsprosess og en forskning for deres vedkommende, og en kvalitetsforbedringsarbeid. Vi har brukt og sett litt på deres mal, og tilpasset den til våres praktiske hverdag. Vi samler jo ikke data for å forske, men bruker det som allerede finnes av kunnskap, og arbeid kunnskapsbasert. Det er viktig å bruke de erfaringene for å bedre pasientbehandlingen og til å gi pasientene så godt grunnlag som mulig å oppnå best mulig livskvalitet etter utskrivning. Det har bevisstgjort oss vårt ansvar i akuttsykepleien for ikke bare å få pasienter gjennom den fasen, men at vi må jobbe på en måte som gir gode konsekvenser for mange år fremover. Vi må ta med noen eksempler, sånn at dere får noen bilder på hva det her handler om. Dette er bare et eksempel på hvordan vi dokumenterer i sykepleienotat, i EPJ, i GETO, et GETO-notat, hvor vi etter at pasienten samtykker i, det tar et notat på at det er å dokumentere at vi har gjort en ettersamtale.
Jeg bare skrevet inn litt med blått her, som et eksempel fra en pasient som viser hvor lenge oppholdet på intensivet har vært. Det har vært 3 dager bare, ser du som. Operert en eksplorativ laparotomi, reseksjon av anastomose og lop, det er en mage-tarm-operasjon. Respiratorbehandlet i 2 dager. Under oppholdet fått diverse medikamenter for å være rolig nok til å, håndtere en respirator. Får sovemedisin siste kvelden før flytting ut fra intensiv. Så er det også viktig å se litt på hva vi har dokumentert om den pasienten i forhold til uro, agitasjon, før vi skal snakke med den da. Og her sto det at pasienten er veltilpass, samarbeider og kommuniserer greit. De har jo ikke stemme når de ligger med en tube ned i halsen som gjør at stemmebåndene ikke fungerer. Ser ut til at du virker adekvat, benekter å ha vondt. Vi bruker å spørre om pårørende har skrevet dagbok, for på intensiv Levanger så har vi valgt å ikke skrive dagbok. I mange studier så anbefaler de at personalet skriver dagbok for pasienten under oppholdet. Så står det at i den samtalen står det at pasienten husker en del fra intensivoppholdet. Var intubert med en tube gjennom munnen, og var lett sedert, som vi sier, altså ikke sovende, men våken, men rolig. Og hun husker at hun syntes ikke at den tuben i munnen var ubehagelig. Og hun husker heller ikke å ha smerter, men hun syntes at hun så veldig dårlig. Ekstuberingen og det å ta ut den tuben var ubehagelig. Og etter ekstuberingen så husker jeg at hun fantaserte om at hun så familiebilder som vandret litt rundt i rommet. Så var det en sykepleier som hadde tilbudt å se på TV i stedet, og det synes jeg fungerte veldig bra. Under respiratorbehandlingen synes jeg det var godt å se at det var noen i nærheten hele tiden. Og hun husker at jeg hadde besøk av pårørende. På spørsmålet om hvordan hun opplevde kommunikasjon med omverdenen, så svarer hun at hun følte at hun kommuniserte på et vis. Hun kan ikke svare nærmere, men hun følte at hun ble ivaretatt. Nå står det også at den påpekte at den oppfølgingssamtalen er bare 2 dager etter utflytting, og at det er tidlig i forløpet. Pasienten føler seg fortsatt kraftløs, men føler det går fremover, får sovemedisin om kvelden, men føler ikke at hun søver noe veldig mye. Når hun ligger våken, kan hun ha fantasier, sånn som hun hadde på intensiv. Men hun føler heller ikke at det er vanskelig å skille mellom fantasi og virkelighet. Hun har et godt nettverk, er takknemlig, men synes det er utfordrende å sette grenser for seg selv. Vi snakker litt rundt dette, står det. Pasienten, i forhold til utbytte av samtalen og behov videre, står det at hun synes det er godt å snakke om intensivoppholdet. Hun synes hun ble godt ivaretatt, at hun får god oppfølging på den avdelingen hun har kommet til. På spørsmål om hun har gode råd til oss som jobber med intensivpasienter, svarer hun, ta på oss. Kontakten er så viktig. Hun har ikke behov for videre oppfølging hos oss. Og når jeg leste det, så tenkte jeg, skrekk og gru, vi tar jo på pasientene hele tiden og forstyrrer dem, men det er så negativ kontakt, det er så forbundet med ubehag som regel. Det er vanskelig å snu og stelle og vende på dem i en akutt fase. De er elendige og har veldig mye utstyr koblet til seg. Jeg har en ettersamtale. Skal vi se, hva har jeg med tid igjen nå? 10 minutter. Når vi startet med det her, så hadde vi en pasient som har ligget veldig lenge til oss. En relativt ung mann, tidligere frisk, som hadde vært ekstremt intensivt dårlig.
han kom seg gjennom det, og i den fasen holdt vi på å jobbe mer med ettersamtaler og kunnskapen rundt det, og effekten videre i forhold til det. Så han var den første vi snakket med bort på rehab-avdelingen. Han var kjemperolig når han våkna opp på respirator. Han lå med et lite smil rundt munnen, og jeg husker det, skal alle glemme det, i forhold til kontrasten for hvordan han egentlig har hatt det, når han fikk fortelle om det. Så jeg bare leste notatet jeg skrev, og så vil jeg understreke også at i dag skriver vi ikke så lange utfyllende notat som blir lagret i EPJ. Dette var et ledd i lærdom og undervisning for oss, og han var veldig, synes det var veldig greit at vi brukte det på den måten selv. Så det en slags sånn oppsummering. Etter samtalen så har jeg bare prøvd å få ned det jeg husker at han sa da. Han forteller spontant og fritt om tiden på intensiv. Minnene er drømmeaktige og et sammenhengende mareritt, hvor han var i en amøbeaktig tilstand, lenket fast og uten krefter til å kjempe imot. Minnene er som om han har vært i en film hvor skumle japanere holdt ham fanget nede i en kjeller. Han husker at det var et parkeringshus ved siden av. De tok imot penger for tjenester av kriminell karakter. Han var utnyttet. De brukte deler av ham til å konstruere eller reparere andre mennesker. Han husker også følelsen av å fly. Noen ganger fikk han en slags lykkerus. Han kom over i et annet rom i huset for en kort stund. Han følte at det var noe ukjent på høyre side av seg. Der var skuldra armen, men det føltes ikke som det var hans. Nesen var fast i en ledning som holdt han i livet. Hvis han bare fikk tak i en saks, skulle han klippe over den slik at han fikk slutt på alt. Han kunne også prøve å bite den av, men han fikk det aldri til. De som holdt ham fanget hadde altså en slags livsnerve i den slangen, og de ville utnytte han og holde ham i livet. Han tenkte mye og fablet over hvordan han skulle klare å få kuttet den. Han var en amøbe, han var lam, uten kontakt med kroppen for øvrig. Da han begynte å våkne mer til, husker han at han ikke trodde på noe info han fikk. En dag sa de at datteren skulle komme på besøk. Det var for ham så mange og så lange timer til det skjedde at han ikke kunne tro på det. Tida gikk veldig sakte. Han var i kjelleren av huset, men da datteren kom, husker han at hun var glad i stemmen, og det var kommentert positivt at han rørte på en fot. Han så henne som i en ramme i et bilde, litt uklart og langt borte, men han ble løftet opp helt øverst i huset og fikk se blå himmel, skyer og sol. Det var herlig, men så måtte hun gå, og han havnet igjen i kjelleren i mørket. Tida gikk så uendelig sakte, ingenting skjedde. Han husker at en lege kom inn og presenterte seg med navn, tok ham i hånden og sa at dette skal gå bra. Det trodde han ikke på. Han husker positivt pustetreningen og testingen av pust, og hvor godt det var for pusten uten respirator. Det var en lettelse. Og mens han hadde trakk, så hul på halsen med tube, var det en gang den holdt på å gå tett, og det var en angstfull opplevelse. Det kom en lege som sa de skulle skifte tube, og det ble greit etterpå. Under opptrening i starten husker han veldig tydelig at venstre side av kroppen ga mer respons. Dette hadde fysioterapeuten forklart med at det var normalt at den siden våkner først. Dette var merkbart lenge. Datteren og de andre nære i familien har fortalt at det var kritisk og at de ble innkalt til sykehuset. Datteren har enda ikke sagt mye om hvordan hun hadde det mens det sto på som verst, men hun har skrevet dagbok. Den er han ikke helt klar for ennå. Han hadde søvnproblemer i starten på rehab. Fikk sovetablett som etter hvert ble skiftet ut med allergimedisin på grunn av kløe i huden. Han hadde mye kløe og uro i hud, kropp, også på intensiv, og likte å bli massert med en tørr vaskeklut. Han har hatt mareritt en gang på rehab. Da drømte han at han ble forfulgt i en by i gate og ikke hadde noe å forsvare seg med.
Hvis han ikke får sove, får han en sånn rar hodepine. Det er som om hodet er delt inn i fire kvadrater, hvor en smerte eller nummenhet sitter i bakre og venstre kvadrat. Får han sove igjen, er det borte når han våkner. Vi vil gjerne komme på intensiv på besøk. Tror det kunne være nyttig med en samtale med sykepleier og lege med et kort tilbakeblikk på sykdomshistorien. Han er ikke klar for det i dag. Kanskje mot neste helg, hvor han muligens skal utskrives hjem eller til videre rehab i distrikt. Han har ikke minner om smerte og ubehag. Tørsten var verst. Isbitene var fantastisk. Håndtrykket var fortsatt ikke helt sterkt i dag. Han går med rullator og er litt ustø. Han ser lys på fremtiden, men har ikke lyst til å gå på jobb ennå. Han skal bruke god tid for å komme tilbake til normal tilstand. Han har hatt besøk av kollegaer som tilbyder PC, men vil ikke ha dette ennå. Som nevnt innledningsvis fortalte han lett og uanstrekt om minnet. Jeg har sagt at det er fint hvis han kan bli med på intensiv før han utskrives, og vi tar nærmere kontakt for å avtale dette. Pasientene er stort sett positive til oppfølging. Det at vi bryr oss, de blir sett og bekreftet og får mer forståelse for sykdomshistorien sin. Og det er overraskende for oss at veldig mange pasienter forteller om drømmer, mareritt og hallusinasjoner. Og det synes å være en lettelse for mange å få kunnskap om det her, om at det er normalt, om hvorfor. Det er tomrom de trenger å få fylt, som den sedasjonen, sovemidlene vi har gitt dem, har påført dem. Vi har i møte med pasientene og deres fortellinger fått øynene opp for betydningen av enkle tiltak på intensiv. Det har økt vår bevissthet på at de faktisk bærer med seg den perioden og erfaringen videre i livet. Små endringer i vår praktiske tilnærmingsmåte kan gjøre en stor forskjell for resten av livet. Ikke bare de intensivmedisinske intervensjonene. Jeg tror jeg slutter der, da. Takk.